Skal du kontrollere noe, så må du måle det. Uten sensorene får du ikke målt. Jeg heter Even Simmer, jeg er dagleder i Simmer & Peacock AS. Simmer & Peacock er et teknologiselskap. Vi lager egne produkter som er biosensorer. Benyttes både i medical device, blod, urin, spytt, tårer, sånne ting. Men også i andre markeder som food and beverage, norsk fiskeoppdrett, også jordbruksmarkedet. Kundene vi har i dag, de er jo i hele verden, fra Japan til USA og Europa, Midtøsten. Hos oss har vi mange kloke hoder. De aller fleste har en høyere teknisk utdannelse på ingeniør- eller doktorgradsnivå. Porten er unikt i Norge i den forstand at det er en liten by med et stort miljø innenfor teknologi, så det er mulig å trekke veksler som partnere og underleverandører i prosjekter. Sensor generelt og biosensor, det er en så kraftig ny bølge da, som kommer. Der er det store muligheter.